Stavanger, the most beautiful city in the world. Ja, riktig god tirsdag. Vær i Stavanger, det er litt mikset. Det er relativt fint, men det er uttrykt for regn, både i dag og i morgen. Og så er det ikke så varmt som det var for noen dager siden. Jeg håper at vi kan fortsette med værmeldingene fra Stavanger. De slutter muligens i neste uke, men jeg håper at vi kan få til en løsning, så at vi kan fortsette. De har jo blitt veldig populære på Twitter. Ha en riktig, riktig god tirsdag alle sammen. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heten skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heten skal folk ut, og ikke lov veksen til!